hej, du har frokost med Marken. Klart det, jeg sitter faktisk sammen med dem nå. Ja vel, da ses vi i morgen. Jeg så deg på øvelsen i går, og vet du, jeg elsker å se på at du svetter. Jeg så deg ikke på valgkornøvelsen. Jeg var utenfor vinduet på polobanen min. Da du spilte Tchaikovskys femte, ble jeg så oppspilt at jeg tygget av emforinepisken min. Claire, jeg har jo sagt at jeg har en kjæreste. Søren Klype! Jack! Hvordan går det, kompis? Jeg har ikke sett deg på flere måneder. Ja, ikke siden du begynte på Svartmål. Det er godt å se deg. Og den begyndelige kueformen i hjernen din. Jeg møter på Eddie en gang iblant. Hvordan går det med deg og Kim da? Jeg ser henne ikke noe særlig. Og jeg har fullstendig mistet kontakten med Jerry. Han er her. Jeg er ikke skapt for karate. Du er skapt for én ting. Merengue! Musikk! Åh, jeg kan nesten ikke tro hvor stort fremskritt du har gjort på bare to måneder. Og takk for ikke. Jeg øver hver kveld med Rose. Er det søsteren din? Nei, det er hunden min. I går da jeg sminket henne, hostet hun opp en død fugl. Haha, Jack! Hva skjer, Karin? Du, Woody, lurer på om du kan komme på en skikkelig viktig middag i morgen kveld. Vel, jeg snakker med knyttneven min. Og denne her er noe på hjertet. Au! Jeg burde nok ikke ha gjort det. Ikke så tøff lenger nå, eller hva sier du, Jack? Heia! Må du grinte så fælt? Du høres ut som faren min da han hadde nyrestein. Unnskyld, gammel vannet.